Hjertelig velkommen tilbake til en ny episode. Det er nok en gang tid for deng, og vi elsker jo torsdager her på wrestling.no, hvor det er tid for deng hver eneste torsdag. Forrige torsdag var det også litt spesiell, for da la vi ut billettene for salg til Kampen om Europa, det store showet som kommer til å skje i Kanonhallen den 22. februar. Det blir et forferdelig spennende oppgjør mellom norske Hannibal, som får lov til å møte danske Chaos om den største titelen i Europa. Du kan lese mer om det på wrestling.no, og du kan bestille billetter når som helst på billettservice.no. Vi har sikkert god plass, de beste plassene blir tatt først, så vær raskt ute. Men får du ikke plassen nærmest ringen, så er det fortsatt 216 billetter som skal selges ut, så du finner sikkert et bra sted å sitte uansett. Rumpa di får plass i alle stolene, det jeg er nesten sikker på. Ja, jeg nevnte noe om wrestling.no, der kan du alltid også lese nyheter hver eneste torsdag. Og i dag så ble det annonsert at det blir en tag-match på Kampen om Europa. Det blir faktisk en, ja, la oss kalle det et returoppgjør mellom Lyn og Torden og Incognito. Det blir jo en spennende match, og premien i den kampen er intet mindre enn retten til å utfordre regjerende norgesmestere Rainmakers om titelen Norgesmester i Tag Wrestling. Det og mer kan du lese på wrestling.no i dag. Det er altså en rematch, dette her som jeg nettopp annonserte, og kampen som var den originale, altså det første oppgjøret mellom Lyn og Torden og Incognito, det skal du få se nå. Det var en innledende kamp i NM i Tag Wrestling som ble avholdt i januar, og dette avgjør hvilket av de tre teamene som skal møtes i finalen er. Dette er en spennende match, så hva annet kan jeg gjøre enn å sette over til meg og forbundskansler Vold i studio, og så får vi bare ønske deg velkommen tilbake igjen til wrestling.no hver torsdag, hvor alle torsdager selvfølgelig er tid for deng. Tusen takk, Trym i studio. Nå ser vi at alle har kommet inn i ringen allerede. Det er jeg og forbundskansler Vold som fortsatt er på NM i Tag Team. Og det er den tredje innledende kampen som skal gi oss da det siste laget som stiller opp i tremannsfinalen i dette mesterskapet. Det samme, og vi har allerede klart Rainmakers og Daniel Sebastian og Erik Isaksen, regjerende mestre. Så da er spørsmålet, hvem vil bli det tredje laget i den treveis eliminasjonskampen som vil avgjøre hvem som får Tag Wrestling beltene? Jeg vil gjøre oppmerksom på en liten faktor her som kanskje kan sies å være en forskjell fra de andre da. For Incognito stiller både med Geist og William, men har med seg Sam Hain på utsiden i denne kampen. Det er riktig, Sam Hain har jo nå lenge vært Incognitos, i mange flere ord, troubleshooter. Og kan ofte være den avgjørende faktoren. Så det er spørste om Russland og Bjørn Sen, eller Lyn og Torden, som er lagnavnet deres, klarer å hamle opp med Incognito og også ha øynene i bakhodet. For det må man ha når som har en luske utenfor ringen. Det må gjøre med at jeg har jo litt personlig historikk med mange av disse som er i ringen akkurat nå. Og det var også før denne kampen startet litt av en spørsmål om Markus Lex, som dømmer denne kampen, som inntil for kort tid siden var en fast medlem av Incognito. Det stemmer, han ble kastet ut derfra etter Powerslam, og kom da til meg og ba om å få bli dommer igjen. Et ønske som i etterga, men hold godt øyne han og se om han dømmer rettferdig. Jeg vet ikke om jeg har sagt det tidligere, men Vold, jeg synes du har gjort en veldig bra jobb, og er veldig takknemlig for måten du håndterte mitt lille utbrudd. Jo takk, nå prøver vi å se fremover, og først er det da NM i Tag Wrestling som står på plakaten i 2014, og her er det William som har kontroll på Russland. Dette er jo fire menn som absolutt kjenner til hverandre godt. Hadde kampen mot hverandre også i 2013, som en del av Incognito-krangelen med meg og Russland og Bjørn. La oss legge den også bra lett. Nå er det Russland som klarte å snu dette her, selv om William har ledet mesteparten av denne kampen. Flying head scissors sender William mot Taiwan.
høytflyvende akrobatiske Russland har raskt blitt en av de mest populære nye wrestlerne her I NWTF. Morsomt lagnavn på Bjørn Sem og Russland som gjenspeiler veldig stilen deres. Vi sender inn lynet I form av Russland først, og nå det torden I form av Bjørn Sem. Det stemmer, og skal se hva Geist gjør. Ja, han, selv store folk har sårbare punkter som øya. Men da det en avvarsel der på Geist altså, som nå får kraftig med juling I hjørnet av en illsint Bjørn Sem. Det rumler I hjørnet når torden Bjørn Sem på det. Dette en svær mann, mine damer og herrer. Oi, Geis kommer seg ut. Og går etter kneet. Det jo det at jo større det jo tyngre faller du, så det kanskje det Geis går etter nå. Men han blir greit og tydelig satt plass med en clothesline. Og da det Line sin tur igjen. Ser ut som han traff Bjørn bra I beinet der, altså. Han halter på vei ut der. Halter allerede, det ganske tidlig. Ja. Russland jo også satt ut. Fikk ikke så god start etter denne taggen som han ønsket seg. Rullet meg tilbake igjen. Jawbreaker, og den kommer han til å kjenne. Kanskje beit han også ser I tunga. Det gir også en liten... Oi, jeg gir litt støtt til Russland, også denne jawbreakeren, så... Det ofte sånn med wrestling. Nei, jo! Se her! Jo da! Det klart han karrer seg inn på. Fantastisk spin. Det ofte sånn med wrestling at noen av disse grepene og movesene man gjør, de skader også deg selv. Så det egentlig bare om å gjøre å gi mest og tåle mest for å klare å komme seg ut av det. Så det ikke alltid... Altid den som gir fra seg, går helt smertefritt ut av det heller. Det vel veldig lite som smertefritt her, strengt tatt. Ja, der har vi en double team manøver fra Geist og William. Og ute tusler Samhain. Overlegent prøver å ta seieren ved å tråkke Ruslan på brystet. Det holder ikke enda. Jeg er spent på hvordan det går med kniet til Bjørn. Nå har jeg fått tvile litt nå. Ja. Der gikk nok ryggen til Ruslan, noe annet. Men han gir seg ikke. Han vanvittig sein, denne Ruslan. Det bare å gi nok spillerom, så kommer han til å fly og herje gjennom hele ringen. Men når han tett innpå og får så mye juling som nå, så det bare å holde ut. Så her, ja. Der vinteren. Nei, det jeg holdt ikke. Du så der William sto og ventet som, som et rovdyr på jakt. Men brukte litt for lang tid slik at Russland fikk dukka unna superkicket. Men du så jo det at William hadde jo backup-løsninga klar der med en clothesline. Nå det litt ureglementære ting som foregår her. Bjørn kommer inn for å prøve å redde det her. Ja, og det... Det her ikke der, måten å redde på. Oi, oi, der kommer Samhain-faktoren inn I på... Slår til der. Dette over? Nei, ikke over. God tanke for Bjørn Sem å prøve å redde dette her, men det gikk altså kanskje litt mot sin hensikt, dessverre når han fikk oppmerksomheten til Markus Lex, som ikke fikk med seg at Samhain brøt inn. Nei, tror du han ikke fikk det med seg, eller er han fremdeles på laget med Bonito? Det spørsmålet. Men, nei, det ikke det her, altså. Spørsmålet fra Russland. Nei, men nå kan man komme seg. Nå tempo oppe, nå tempo oppe, og tempo Russlands fordel, skulle til å si, for han gikk rett I fella til William. Ja, altså, han klarte jo tydeligvis å løpe mot William, så... Jeg vet ikke, du kunne ha byttet deg, Russland, men jeg skjønner at du har lyst til å dele ut litt juling du også, så mye som du har tatt imot. Du begynte med å sette tvil på Markus Lex sin
lojalitet her, og I denne kampen så kan jeg vel ganske trygt med hånda på hjertet si at det vel ingen av lagene som spesielt har satt stor pris på Markus Lex. Så dette traff hverandre begge to. Dette rettferdig, altså. Ja, men jeg tror det ligger flott begge to. Begge to traff hverandre med en close line. Hvem kommer opp først? Det jo, altså, det jo Russland som har tatt mest juling. Det ser ut som at William også ble... Ja, Russland får tagget ut. Og så kommer også Geist inn mot Bjørn. Han møter et fjell av en mann I form av Bjørn Sem. Publikum I 100. Ja, det lurer på mye publikum har rett, altså. Dette sånn som du har hørt om. Og så skriker... Oi, oi, oi. For en fart det på en mann. Sikkert ikke han som også lin. Se, dette Bjørn Sem på sitt beste. Prøver å... Bommen, for begge kommer ikke nå. Og så skal det bli en dobbelt suplex. Nei, Bjørn står imot. Og det skjer det. For en styrke. For en styrke. Bare reversere suplexen. Bjørn har jo stått og vært klar I lang tid nå, mens Ruslan har tatt uendelig mye juling. Oi, en suplex der. Og så kommer Ruslan inn. Ble det tagget der da? Jeg så ingen tagge seg, men til en del så det også fire stykker I ringen da. Ja, nå det helt kaos. Og Ruslan... Ja, og tar og legger ned to fra Incognito, mens Bjørn Sem og William faktisk de som I ringen. Ruslan gir seg ikke. Og der møter han Bjørn, som tar tak I han. Kan vi se en sjokkbomb? Ja da! En sjokkbomb, og Ruslan gjør seg klar. Og en frog splash. To, tre. Ja da! Populært seier her for Lino Thorden. Det var en bra finish. Lino Thorden I form av Bjørn Sem og Ruslan klarte altså å få holde takt med de tre fra Incognito. Det betyr, min damer og herrer, at Bjørn Sem I sin andre finale I NM Tag Wrestling. Mens Ruslan, som debuterte for nøyaktig et år siden, han I sin første. Stemmer det. Ruslan debuterte for nøyaktig et år siden, og på den merkelige situasjonen som forestod etterpå, så sa han at neste år så kommer jeg tilbake igjen og skal bli norgesmester I tag wrestling. Jeg trenger bare en partner, og I løpet av året så ble det altså Bjørn som ble partneren hans, også Bjørn som var den som gjorde at Ruslan kom inn I norgesmesteren for. Da vi tre lag klare til finalen. I tillegg til Norden så har vi Rainmakers. Og vi har også regjerende mestre Dan Sebastian og ikone Erik Isaksen. De tre kommer du til å få se I en kamp om Norges mestertittelen I Tegårdslivet. Det blir en spennende episode neste uke altså. Husk, hver torsdag tid for deg på wrestling.no.